Hei, velkommen til en helt ny serie som heter Med kurs for Shetland. Og dette er da en oppdagelsesblogg slash særblogg. Ja, og da viser vi liksom veien til Shetland. Og til seilasene til de andre øyne vi også skal til. Hei, nå har vi nettopp sittet 7 timer i bil, og det har blitt kjempeslitsomt, så nå har vi endelig kommet fram, og nå skal vi bade. Ja, kommer det sannsynligvis til å bli litt kaldt, siden vi er ute på Vestlandet her. Og her er det ganske kaldt. Så da får vi prøve. Ja. Sånn, nå skal vi da bade. Ja. Dette blir kaldt. Du kan gjøre først, da er den. Ja, det kan gjøre først. Hvor er temperaturen? Er det kaldt? Ja. Ok. Det går greit. Da hopper jeg. Det går faktisk greit. På en. Og to. Og to. Og tre! Er det kaldt? Å, fy, brakker, det var varmt! Nei. Ja, bare til da. Var det kaldt? Veldig. Var det veldig kaldt? Nei da. Ok, jeg kan hente tomten til deg bare. Nei, jeg skal stupe igjen. Ja, jeg skal stupe, ja. Jeg skal, ok. Du får ikke lov til å bytte. Hans tur! Ja, min tur. Er det masse tang, eller det? Nei. Sjekk om du bare ser at det stuper. Eller du kan stupe først, så kan jeg se. Ok. Kan ta et par opp til da. Ja. Jeg mistet badbuksa mi og vann! Er det kaldt? Freskt. Nå skal vi hoppe igjen. Ja. Så. Ja, får vi bare starte. Frest vann! Nå er det så. Ok, da skal jeg stupe, for jeg gidder ikke å ta bomba. For... Ja. Nå har vi nettopp gått gjennom alle delene av båten. Og nå skal vi kaste loss. Er det fint, eller? Ja. Veldig fint. Hæ? Hva vil du si det? Ja, det er bra det. Nå har vi kommet oss ut på fjorden, og det er veldig fint, litt friskt, eller freskt, som lov kaller det. Ja, der. Hvis vi greier å snu det, så er det i natur, ja. Eller, hva ser du til det, Ola? Ja, jeg vil si det. Natur er vel å ta litt i, men... ja, det er vann. Det er fint vann. Ja, det er fint vann. Så vi skal oppdatere dere. Og nå skal vi også snart ut på en tur til Shetland, så går det til å ta 2 døgn, så vi må seile på dag og natt.